Da muslimene i Oslo søkte om tillatelse til å kalle inn til fredagsbønn over høyttaler, søkte det norske hedningesamfunn øyeblikkelig om å få innkalt til sine møter på samme måte. Bydelspolitikerne i Gamle Oslo hadde ikke noe valg. Begge måtte få tillatelse. Magasinet var med da hedningene hadde sin generalprøve denne uka. Ingen djevel, ingen gud, ingen meningsløse bud. Glem alt preik om synd og skam som skal komme ifra ham. Vi er på vei ned til Norges aller minst hellige sted. To fuktige kjellerom i en bygård ved Sankthanshaugen er hedningenes hovedkvarter. Her nede er det klekket ut mye humoristisk faenskap gjennom årene. Ja, her lukter det ikke kristenmannsblod. Nei. Harald og Dagfinn er urhedninger som elsker å erte kristne. Men det er alvorlig ment. Det vi bekjemper er skadelig propaganda, skadelige forestillinger. Vi må røske opp i disse tilvante forestillingene. Og da er vi nødt til å bruke provokasjon og humor. For til sist da på en intelligent måte, selvfølgelig. Vi må bare prøve lyden her. Og det var ganske smart, et typisk hedningestunt, å søke om tillatelse til å rope over høyttaler slik muslimene gjør. Torsdag var det generalprøve med full internasjonal pressedekning. Det er ikke bare ayatollahene og predikantene og biskopene som har noe godt å formidle til sine medmennesker. Hedningene vil også invitere til sine møter med et gledelig budskap. Når det lakker imot høst, er det ingen særlig trøst i at helvete i brann er beredt for alle mann. Hør, vi bringer gledens ord til dem som tviler og som tror. Livet leves her og nå på denne jord. Ja, vi har jo aldri hatt så mye blest om hedningssamfunnet som i disse dager. Det er sagt slik at det er helt klart at vi nå er nok i sige, kan du si. Vi har det glade budskap om at det ikke finnes noen gud, det finnes ikke et helvete. Det er ingen frelser, du må ta ansvaret selv. I mer enn 25 år har den lille kjernen av norske hedninger gått ut i gatene for å snakke stygt om Gud, Jesus og kirken. De vil provosere, og ofte klarer de det også. I denne verden så trenger vi Guds kraft. Gud vil signe dere. Vel, kan du forklare meg hva du mener med Guds kraft? Den har ikke jeg lært om i fysikktimen. Du nevnte noe om at dere hadde en kirke. En slags utrykningskirke? Det kan du godt si at vi har. Vi har en stående inn på lagret her. Her har vi da hedningssamfunnets mobile kirke. Akkurat. Ja, denne har vært i fengsel, den. Ja, denne har vært i fengsel, han har sagt. Det vil si den har vært innbrakt av politiet to ganger. Vårt store ønske er nettopp å bli anmeldt for blasfemi. Og gjerne straffa for det også, kanskje. Det er jo vår store drøm. Kristelig Folkepartis kvinner anmeldte dette bladet for blasfemi. Riksadvokatens teologiske rådgiver, Inge Lønning, mente at dette var blasfemisk og svært ondsinnet. Men nettopp fordi at det ville være så stor PR-stunt for hedningssamfunnet, så gikk han ikke inn for at det skulle bli noen rettssak av det. Han snøyt dere for en rettssak. Ja, kanskje Inge Lønning snøyt oss for en rettssak. Men utallige gatemøter og hedenske sprell har ikke resultert i mer enn 300 medlemmer på landsbasis. De våger seg ikke frem på fordi de er litt flaue over å være ateister. En del av dem døper til og med unga sine. Fordi at de mener at litt religion kan aldri skade noen. Torsdagens anti-bønnerop var det første og det foreløpig siste fra hedningssamfunnet. Hele poenget var å få oppmerksomhet om det hedenske hovedbudskapet. Hvis du leser Det gamle testamentet, fremstår Gud som en despot langt verre enn Adolf Hitler. Hitler klarte aldri å gå løs på folk på en så grotesk måte som det vår Herre gjør gjennom diverse bøker i Det gamle testamentet. Syndflod og sånt, og drukne alle sammen. Ja, kjekk og greit. Men dere er ikke satanister eller noe sånt. Nei, det er de kristne som tror på Satan. Ikke vi. Nei, jeg tror vi får konsentrere oss om dette livet, Harald. Ja. Gjøre det beste ut av det for oss selv og våre medmennesker.